Hei kjære venn, dette en viktig beskjed. I år tar vi sommeren, juli måned tar vi 3 ganger. Og hvorfor gjør vi det? Jo, fordi nå står jeg her i begynnelsen av januar, og det kunne godt vært høst. Og det vel egentlig høst, det bare kalenderen som har blitt litt messa. Vi har messa med jorda, vår feil. Vi må ta ansvaret, vi må messa med kalenderen vår også. Fordi sommeren 2013 var det jo langt utover det vi trodde skulle være høst. Det var jo bading i september. Og så, når høsten kom, så kom den ganske sent, og så varer den tydeligvis utover det vi trodde skulle hete vinter. Og her er vi altså, januar, og snart kommer vel vinteren, og er kanskje til mai, så begynner våren, og kanskje den går over sånn slutten av juni, og da begynner sommeren endelig i juli. Det noen måneder for sent. Så da foreslår jeg at vi alle sammen gjør en innsats for å tredoble lengden på juli. Så vi får da 90 dager i juli i stedet. God idé? Jeg synes det. Jeg spent på å høre din idé om hvordan vi skal gjennomføre det her og starte en folkeaksjon med bevegelse og gjøre noe med kalenderen i juli 2014. Skriv under her, da. Og hvis det ikke funker i 2014, så er det i 2015. Ja, minst. Ja.